I denne hundeserien så befinner vi oss ute på Tunge hundepensjonat på Bjoa, hvor vi blant annet skal bli bedre kjent med Toril Tunge, som driver hundepensjonatet her. Vi skal treffe hundene henne, så vi skal lære mye om hund. Tira bor vanligvis i Bergen, men i dag kom hun til pensjonatet hvor hun skal bo når matmor drar til Island. Tira har vært på Bjoa før, men blir litt satt ut av kamera. Kom an! Kom, Tira! Ja, ja, ja. Ja! Her! I dag så skal vi ha henne ifra den andre inn igjen deg, og til den... Vi kommer fra Island 17. september, og vi kommer 18. Man er islender, er han ikke det? Halvt islender. Han er ikke islender, han er halvt islending. Ja. Islender er en sånn jord. Islender er gangster, det, ja. Sånn, da har jeg funnet plass. Det er mange hunder og en del mer støy enn det Tire er vant med i det daglige. Og det tar litt tid å vende seg til. Til slutt får matmor berolige Tira med litt god snakk. Veldig bra! Kom. Tira blir på Tunge, mens matmor drar til Island på ferie. Nå går mamsen da! Det kan bli travle dager på kennelen for Toril, og da kan det være greit å gjøre helt andre ting. Du kan lage mat, og det er ikke bare hun? Jeg har aldri tid å lage mat, men hvis det er at jeg har tid, ja, så liker jeg å tro at jeg kan få det til da. Men akkurat dette her, det skal jeg vel ikke egentlig ha skrutt på meg. Men hva, går du i Fjordland da, eller er det? Nei, altså mannen min, han er jo en jækel å lage mat da. Han er jo veldig glad i å lage mat. Så bra da, heldig det da. Så han, ja, jeg slipper jo ikke til, så det, jeg må jo hive han ut av kjøkken hvis jeg vil lage mat, så jeg har lyst til å lage av og til da. Men det er jo veldig kjekt også. Ja, Guriland. Men er han sånn hundeinteressert også, eller? Ikke noe sånn særlig, men han koser seg voldsomt med mine da. Han spør jo voldsomt hvor de er hvis jeg ikke har de med meg hjem og sånn. Men hvordan blir det sånn, i forhold til det du som er sjefen da? Han har ingenting jeg skulle sagt til han, eller om for deg? Jeg ler jo litt av og til da, sånn, så ikke han ser det alt for godt da. Brenda, du snurrer han akkurat hvor henne du vil. Er det rundt nasen eller halen du snurrer han? Såpass, ja. Jo. I forrige program fikk dere møte Rakel, tispa til Toril som ventet valper. Og kvelden før termin skjønner Toril at noe er på gang. I kveld så vil hun ikke ha maten sin. Og det tror jeg er et ganske sikkert tegn, for du eter som en hest, var det sant? Men den pakte du fint ned i høyet. Så nå tror jeg det at vi må gå og legge oss i Rakel, fordi at jeg tror jeg må stå litt tidlig opp i morgen og se hvordan dette her går. Og når jeg gikk og la meg, da var klokka vel nesten to på kvelden, tror jeg, på natto. Og jeg var oppe ganske tidlig, jeg var borte i 8-10 eller noe sånt, og tenkte at nå var sikkert fødselen kom i gang, og da lå det 8 valper. Så det var mildt sagt kommet i gang. Og Rakel er jo en utrolig flinke mamma da. Så hun klarer seg voldsomt fint når det er sånne kvelpinger. Hun har jo hatt to kull. Og, dette var det tredje kullet? Dette var det tredje kullet til Rakel. Men den minste Pippi fra hundungene, så var hun der og plukte de forsiktig opp i munnen og la de inntil og passte på at hun hadde alle hos seg og at alle var rolige. Og med en gang de begynner å pipe, så blir hun rolig. Hun er en fantastisk flinke mamma. Det er noe litt fint lag det. På dette greiene her. Nydelig, da. Sånn. Mett og bli og god.
sier ingenting. Men hva blir din jobb oppi der? Min jobb er jo å passe på at hun må jo ut og få tisse litt. Hun må få god mat. Vi kokte jo havresuppa med fløyte og druesukker. Og vi har litt sånn triks for å få i gang melkeproduksjon og sånt. Og at tispo har det bra. Ikke for mye mas. Et menneske lister seg ut og inn der de første dagene. Ikke noe trafikering inn og ut og unger og bleivask og tante Olga og alt dette her. De får holde seg langt vekk de første par ukene. Veldig lite forskjell på hundungene her, og alle kvikke og fine og griske og møre på. Det var liten. Du var liten fis. Rakel fødte 11 flotte valper. Og noen dager etter fødselen får Toril en god nyhet. I dag så har vi hatt en kjekke telefon. Og det var fra en dame som heter Elisabeth, som jobber i politiet i Haugesund. Og hun har fryktelig lyst på å se på hundung i dette kullet. Til patruljehund. Tror du det er noen fine patruljehunder her da? Det er ikke bare Rakel Toril har. Hun har også 3 andre malinoir. Og i dag får Brenda Bremseløs og Malin bli med oss på tur. Den må være der på den siden. Nå kan vi kjøre. Ha den! Malinois, eller Malle, er en ekstremt aktiv hunderase. Det er kanskje ikke den hunden du bør kjøpe om du ikke har hatt hund før. Du har en sånn filosofi, du, hvor du sammenligner Malinois med en Ferrari. Ja, det er jo vanskelig å vinne Monte Carlo med en Honda Civic, liksom. Energisk, arbeidsvillig, sunt, friskt, veldig intelligente hunder. Så hvis ikke du oppdrar en Malle, så oppdrar en Malle deg med lynets hastighet. Så det er, hvis ikke du har særlig peiling på hund, så er ikke dette egentlig helt tingen. Men for de som trenger disse voldsomme driftene på jaktlek og kamplek og søkslyst og sånt, så er det jo bare å komme til himmel. Og da går det jo i 100. Veldig fint! Haha! Hima har Toril måtte ha lagt en skrytevegg til Brenda Bremseløs. For i konkurranser har Brenda vunnet flere championat. Noe som vil si at hun er blant de beste av de beste. Brenda, hun er champion i både utseende, lydighet og som brukshund. Hun er faktisk triple champion. Hun er altså da driftige, lydige og vakker. Hun er en kloke liten dame. Det er hun. Og så et helsikes arbeidsjern. Og det var det jeg ville ha. Ja, men hva har du? Du, vi var lavrenda. Ja, ha, ha. Der man dette. Så hun har altså titelen Norsk utstillingschampion, Norsk brukshundchampion, Norsk lydighetschampion, Norsk vinner 2010, Mallekrafts B-brenda, The Breakless. Jeg kan best ikke si det. Men det heter altså denne hunden her. Malin er jo liksom arvtakeren. Jeg må se om hun, når hun får mentaltest, om hun blir så bra at jeg kan avle på henne. Utrolig arbeidsvillig og artig hund. Jeg vet ikke om jeg har hatt så gløgge hund. Hun tar ting med en gang. Veldig snål hund å jobbe med. Hei, hei! Veldig fin! Og så har du Rakel. Og så har vi Rakel og Skrulle. De to tispene. Ja, begge de dine. Begge de er mine. Men du har 5 hunder, du da? Ja, med pitten så har jeg det. Den lille blandingen min. Jeg tror det er at til mer en ale en hund innpå seg, til mer oppstår denne kommunikasjonen. Og av og til så lurer jo jeg på om hundene mine er tankelesere. Jeg ser at de senser ting lenge før de kunne hatt forutsetninger etter vårt begrep til å se at noe er i ferd med å skje, for eksempel. Hvorfor det? Du bare ser det skjer. Voilà, og bare, å herregud, se hva min hund klarer. Mm. Og når de da snur i lufta i 60 kilometer i timen, og bare stuper inn i buskene og finner det som de skal, og leter og melder og finner folk, det er bare helt fantastisk.
narkohunder og sånt. Altså, når du kommer langt nok inn i denne nerdefagidiotverden min, ja, jeg er der, så blir det, du får gåsehud på armene. Oi! Sliter du med en hund som hopper på folk når du møter dem? Nå må du følge med. Det er tid for et nytt tips. Vi må begynne her og prøve å ikke ta kontakt med denne hunden før han har dempet seg ned og før han sitter, for eksempel. Og vi kan si sitt. Sitt. Veldig bra. Altså rett og slett, for å få han til å slutte å hoppe, så fokuserer du heller på å få han til å sitte. Nemlig. Det er vanskelig å sitte og hoppe på en gang. Har du prøvd? Nei. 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 Så skal han krangle litt med meg. Og så ser du hoppingen for en annen verdi. Når jeg begynner å stille krav til han, så begynner han å hoppe mer eller mindre for å dominere meg, for å dempe meg. Nå prøver han seg. Blø, sier han. Nei. Sitt og bli. Ja vel, søren, sa han. Timingen, ser du. Vi må treffe akkurat når han reiser seg, når han surrer, når han tuller seg til. Og akkurat når han setter seg, så er det gode greier. Nei. Sitt. Bra. Flink. Jeg må være rolig. Og belønne snilt og rolig. Og være sta som et esel. Sitt. Nei. Sitt. Veldig bra. Hei. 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 Er du ute og går i dag, ja, altså? Ja, det er jeg. Men så kjekt det var det å treffe på deg, altså. Ja, det var det. Har du sett den nye hunden min? Nei. Ja. Sitt, jeg holder på å lære han også å sitte og helse litt høflig, ser du. For ja, det er bra. Han er litt fæl å hoppe. Flinke gutt. Men du kan få lov, hvis han reiser seg, så bare trekker du deg unna litt. Ja. Nei. Sånn, sitt. Se det, ja. Veldig bra. Flink. Nei. Det var såpass, ja. Nei. Sitt. Det var første gang jeg har fått hele armen inn i munnen på en hund. Vi prøver en gang til. God dag, god dag. God dag, god dag, ja. Og fine hunden min. Ja, ja, han er her, ser du. God dag, god dag. Nå var du flink. Og han er kjempeflink. Så bra. Litt forskjell, si et minutt siden. Noen sleiker voldsomt, men jeg følger mest med på denne rumpa. Nei, sant? Der kommer nei korrekt. Og hva mer var det jeg skulle gjøre? Jeg har to ting igjen. Sitt. Sitt. Og så... Nå var du fine mann, vet du. Ha, ha.